kan sikkert senke setene bare med å skru de hardere til her også. For, sant, de tjukke teppe. Da fyrer han opp, for hvis du får sånn så brekker jeg solcellegrar med en gang. Ja. You know? Play upon the stars. Vet du, den helvetsrestauranten har fått en sang på hjernen. Ja, jeg tenker, hvorfor går jeg og tenker på den sangen? Så sier du, fly me to the moon. Så har jeg sittet, når jeg gikk forbi. Men det er ikke noen bra sang engang, ikke en gang. Det er jo litt bra da. GPS'er og ingen gang på noen av dem. Men vi vet jo vei. Men vi ikke har det da. Ja, altså, men vi må nesten ha gang på en av dem. Nei, det er Hans Holm for helvede. Finn det på siltene. Ja, ja. Kanskje over til siltene til Hans Holm. Burde jo gå greit det. Ja da. For vi er jo litt lokalkjente der, nå er vi ikke det. Finner vi Hanstholm, finner vi det. Altså hvis de skilte til Hanstholm, da har de ikke brukt verdens største sted. Jo, det er klart de har brukt. De skilte når det er fornuftig å kjøre motorveien til Hanstholm. Vi trenger ikke ta den der jævla krykkeveien. Ja. Det koster jævlig mye for oss å stoppe og akse etter de rundkjøringene. Ja. Skal vi vette på om vi brenner en tredjedel mer drivstoff enn på... Tung bil for i gamle. Even rolling. Jeg har kjørt om jeg likte space-slippingen der så godt. Nei, men enten skal du fikse det nå, eller så kan du kjøre, eller så kan du stoppe og fikse det. Men det var jo for å komme og klare å vende. Det er jo helt bra det der, sånn som du egentlig vil ha det. For lågt? Ja. Ja, det er for lågt. Ja, men du får det ikke bra, liksom. Det er liksom stanger du står på, står og tilter for mye bak, ja. Ja. På de kan du tilte mye mer sånn på stanger. Ja.